etappene går på Vestmarka, så det får preke med Eidskog-dialekt akkurat nå. Oi, oi, oi. Oi, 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 se her da. Så glad du var, da. Alle er glade. Mange Red Bull har du drikket i dag, da? Varning, 6 roll høyre opp, 80, og 6 venstre, 5... Ja. 6 venstre, 5 venstre, 50, og 6 høyre. 6 venstre her, i 5 venstre, 50. Ja, ja, ja. Det. Og 4 høyre pluss lang, åpne 5, jenter. 4 høyre pluss lang, åpne 5. 30 over krøn. Å, oh, fy! Oi, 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 oi! Det går der. Rone litt nå. Ja. Rone, 30 over krøn, i 5 venstre, 30... Konge! Konge! Hvis vi krasjer nå, så kommer jeg ikke aldri til å kunne bli far. Da blir det tante Benny. Fem høyre nyper, fire ekstra lang over krønn her. 40, seks høyre lang. Oi, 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 oi. Hvor går det? Ja. Seks høyre, lang nyper fem. Å, fy, til helvete. Ja, ta aldri pente. Seks høyre lang nyper fem, fire høyre. I to venstre pluss halvlang, 20. Går dette, går dette. Ja, ja. Nei, nei. For deg er det bedre at du går. Ennars, ta ja. Å, fy faen, du må ikke prate så høyt. Sorry. Å, se. Nei, jeg tror det var kalkuner ut på deg. Det var jo lam. Faen, det begynner å se dårlig ut, og det ikke bra. Det er betryggende å høre. Det er bra, det er bra. 20! Han drar litt i brekket for meg, det gjør det. Det er ikke min jobb, Sakar. Kanskje du skal begynne å lese noter også, da? Stakkars Knut. Knuteren sitter fast. Både her. Og ikke minst her. Hvorfor det? Jeg kjørte ganske mye kjappere enn andre. Bremsa cirka 5-10 meter senere enn andre også. Så. Ja. Det er noe av årsaken til at vi står her. Da. Ja. Men det er alltid noe positivt i det negative sitt. Ja, men vi er ikke her, og vi er ikke her. Og små kom sola. Se sola! Ja. Ikke var det en faen skatt. Inn her, så hadde vi kommet oss ut med en gang. Jeg kunne jo tatt bare et halvt minutt. Nei, ja. Tusen takk for at dere hjelper meg. Det var veldig snitt. Jeg får ikke kjørt meg, altså. Takk til deg. Bra jobba. Nei, ja. Bilen går, da.